Driver og printer en Reaper fra Overwatch. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Det er mandag for meg, en ny uke med Trulsetorsdag, og det vil si at jeg skal opp til Truls og filme Trulsetorsdag. Håper dere har hatt en fantastisk fin helg. På lørdag så var jo det et meetup, hvis du gikk glipp av den videoen. Eller lurer på hvordan det er Splay. Altså det var jo Splay som hadde det meetup da, men hvis du lurer på hvordan det var, så er det bare å sjekke ut det på kanalen, for det ligger ute. Og så må du ikke glemme å trykke på bjella, fordi bjella er viktig. Og gjerne ta og like videoen, og subscribe hvis du ikke har gjort det. Men jeg har jo printet noe til Truls, og det er en ny fidget spinner. Sånn ser den ut. Dette her er en, den spinner ikke så fort, men det som er spesielt med den her, fordi den ikke spinner fort, det er at den lyser. Så hvis jeg da for eksempel skruer av lyset her, så vil jeg litt, oi, andre ganger enn dette, samme det. Så hvis du ser nå, så ser du at den lyser. Oi, det er med noen dette alt ned, altså. Se, den lyser. Så får du se, hvis jeg bare spinner noen, håper ikke, der, tror den gikk i stykker. Hvis jeg spinner nå, så ser du. Ha, kom igjen nå. Og der. Så den har jeg tatt og printet til Truls. Truls vet ikke om det enda, så det blir egentlig veldig, det blir veldig spennende å se hva han syns. Jeg vet at det kanskje han, kanskje, altså, jeg regner med å bli glad for det. Altså, hvem blir ikke glad for en fidget spinner? Jeg driver også printer. Jeg har fått printing på hodet, eller på hjernen. Så nå driver jeg og printer en ny ting. Dette her er en USB holder kabelen, hvis jeg husker riktig. Den skal hjelpe deg å forsterke ledningene. Så det blir spennende. Det tar 32 minutter. Det skal ta 32 minutter. Og så driver jeg faktisk og ser på en gammel video. Se det der da! Det er, det er en av mine første vlogger. Det er litt morsomt å se bak i tida. Hvordan jeg gjorde det, og hvordan. Jeg synes det var ganske kul. Man må få mer ut av sånne ting. Litt mer charm. Charm! Ikke charm, men charm! Her står vi på Ninebotten, og jeg tar jo T-banen til Majorstu og sånne ting. Så det er, det der er spennende. Sånn ser programmet ut, for det som sikkert har lagt merke til det. Eller det er slik programmet, sier dette 3D-programmet. Men klokken er nå 08.12. Jeg skal være hos Truls cirka 9. Jeg skal håpe på at jeg venter på den printen skal bli ferdig før jeg drar. Jeg har jo vært oppe siden 17:30, eller 17:50 faktisk. Det lurer på hvorfor jeg står opp så tidlig. Jo da, som jeg sa, jeg har 3D-print på hjernen. Noen sier, noen pleier å si man har støv på hjernen, men jeg har 3D-print på hjernen. Så jeg står opp tidlig for å printe. Og ja, sånn er med den. Men skal vi bare gjøre oss klar, ta med kamera og alt man trenger til å dra opp til Truls. Og så ses vi ute. Ja. Og da var jeg ute, og jeg har hjelmen på meg. Jeg har glemt hjelmen de siste. Så fort gjort. Så lenge man passer på at man ikke tryner og blir påstøt, så skal vel det gå greit. Det jeg glemte var så klart 4K-video. Jeg har filmet nå en vlogger nå de siste 1080. Det kommer sikkert ny og ned nå snart 4K. Jeg må minne meg på det. Jeg kan ikke love. Men jeg har sagt at jeg skal prøve å ha 4K, men ettersom at jeg har filmet litt ting i 1080, så har det bare blitt slik at jeg har glemt å skru på slik at det er 1080. Nei, 4K, men sånn er det. Nå skal jeg opp til Nordic Screens, så det får være med på turen. Da har jeg kommet frem til Truls, og det er grønt lys.
Du har vært oppe sent i natt, du. Vel, ikke så sent. Altså, jeg la meg sånn i halv ett tida. Ja. Men det er tydeligvis sent i forhold til klokka mi akkurat nå. Ja. Fordi siste... i forrige uke, så våkna jeg, så var jo jeg på jobben klokka halv seks, eller noe sånt, fem på morgenen, to dager på rad. Sånn torsdag og fredag. Og den klokka henger fortsatt litt igjen, så jeg har liksom vært våken tidlig, men jeg har bare sittet hjemme og slappet av. Så jeg har lyst til å komme på jobb tidlig, liksom, eller på kontoret tidlig. Det er jo tidlig nå, da. Ja, ni. Klokka er ni, men siden på fredag forrige uke, så rakk jeg å redigere fire videoer før klokka ni. Ja, såpass, ja. Ikke sant? Så det har noe med produktivitet, da, ikke sant? Det er det. Jeg har noe til deg. Å? Den spinner ikke like bra, men... Bare en toer? Men poenget, den spinner ikke bra, men poenget, det er ledien. Du trykker på toppen, det er det som er poenget med den. Derfor er den spinneren litt dårligere. Men jeg printet den i dag morges til deg. Really? Så den spinner så klart mye dårligere, men det er fordi jeg begynner leden nå. Are we ready? Jeg er klar, jeg. Kjører på opptak der. Du kan skru av clean feed på min, sånn at jeg ser hvor lenge vi holder. Skal vi se. Monitor, du er puff der, og du skal... hvorfor får vi... Der. Bedre da? Der, ja. Perfekte! I dagens episode av Trulstorsdag er sponset av Kasper, som har 3D-printet en spinner til meg! Woo! Tusen takk, Kasper. Jeg har lengtet i to måneder etter en fidget spinner. Har trenden vært i to måneder? I dagens episode av Trulstorsdag skal vi gå gjennom hva du hadde gjort. Spør Truls, og vi skal snakke litt grann samtale. Så, Truls! Da er vi ferdig! Ja, hvordan gikk Truls? Det var veldig bra spørsmål. Ja, det var noen... spørsmålet var ok, men det var veldig bra svar på... Svar var det kanskje, ja. ...på JS i dag, ja. Mm. Så det er jeg veldig fornøyd med. Takk til dere som gjorde det. Nå skal jeg ut i det fine været. Du skal... Ja, det er ganske fint vær. Hva skal du da? Jeg skal sette i gang med å spille inn en episode Legend of Zelda. Skal spille litt rester fra mat jeg har liggende her. Det er bra jeg går, for det lukter godt. Samtidig så har jeg lyst til å si at jeg er utrolig dårlig på å vise min takknemlighet til deg, Kasper. Altså, det høres veldig formelt ut, men når vi sitter og jobber, han bare kommer, vi filmer, og så stikker han, fordi han må videre, ikke sant? Og da rekker jeg liksom ikke å si at... Fordi Kasper har nå... Du har vært med meg i 1,5 år. Ja, den blir det, ja. Hjulpet meg med å lage videoer i 1,5 år til snart 2 år. Altså, det går fort, altså. Ja, det går helt sykt fort. Det er snart 2 år, det er jo Smart Spill Expo, det var jo da vi møttes. Nei, det var et Spill Expo. Det var Spill Expo. Vi må ha noen 2-års-jubileum, altså. Ja. Klippe sammen sånn der montasje av Kasper og Truls, 2 år. Ja, hvor gøy hadde ikke det vært. Det hadde vært gøy. Nei, jeg merker å sette pris på det. Det er jo hyggelig å være her. Jeg gleder meg hver gang jeg er her. Det er koselig også at du er en kompis, men jeg har ikke så mange venner. Nei. Og du er en av de få jeg har, altså. Jeg har ikke så mange venner heller. Nei, men det er bedre. Det er ganske normalt, jeg vet det høres veldig trist ut, og man vil jo tro at med 71 000 abonnenter så har man masse venner, men når man har 71 000 følgere, så er det bare enda større grunn for å ha mer ekte venner, så skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner. Jeg har sagt det er bedre å ha, si, 5 gode venner enn 150 ikke så gode venner. Så hvem er det du går til hvis du plutselig havner i følelsesmessig shit, liksom? En venn er da uansett samme hva. Ja, altså, om du gjør noe veldig, veldig galt, så kan vennene si at ja, dette var kanskje ikke smart, kanskje lurt at vi gjør det og det, altså. Ja. Men det er du i hvert fall venn for å ha sagt det fra. Ikke sant? Mm. Nei, men sånn du får kose deg. Det var rar hånd. Du får spinne deg løs. Woo! Jeg klemmer ikke så hardt, jeg vet det. Tusen takk for spinneren. Bare hyggelig. Hvis vi snakket om noen andre ting som hadde vært gøy å prøve. Du har jo siden. Når jeg går hjem skal jeg sende alle sidene. Da kan du gå og lete, for det er 3 andre sider. Nice. Og de er mye bedre, ja. Jeg synes allerede det høres gøy ut. Jeg gleder meg. Jeg skal hjem og... Jeg driver og printer masse smått bare for å teste innstillingen. Fordi, som jeg sa også i videoen her, at den der er bra, men den er ikke helt... 120%. Du ser jo det er ganske mye mangel på... Ja, men derfor den har gått i øynene. Den har gått i stykker, en av grunnen. Jeg vet ikke hva som skjedde med... Den har gått i stykker, sånn, under print. Så det er på grunn av at det er... Ja, nå vet jeg ikke hva som skjedde. Men det er det jeg skal fikse, at den skal bli 120%. En spinner er en spinner, si.
Ja, du burde sett den svarte, det var finere. Ja, for grunnen at det, ja. Da traff jeg innstillingen. Ja, ikke sant. For det går på hvor mye det skal være inni, hvor mange millimeter det skal være, og så videre. Videre. Så det er bare å teste seg. Ja, men det er bra da. Ja, det får kose. Du får stikke videre. Tusen takk. Stikker av med det bra kamera. Ja, og du sier Jesus. Ja, men jeg bor ikke langt unna da. Vi tenker. Vi gjør vi. Ja, hyggelig. Kose deg. Og der var jeg ute, og det var ganske bra trusetårse dette her. Altså, jeg føler at det var bra ting her. Jeg skal jo 3D-printe ting og stuff. Jeg har jo Dark Vader og masse rare ting, så det er spennende. Vi kjører videre. Sånn. Oi, jeg holdt på å bli, jeg glemte å si. Skal jeg skru på litt exposure her da. Jeg holdt på å bli påkjørt av en lastebil på veien til kontoret. Den sto stille, greit nok det. Jeg kjører sakte, jeg kjørte den hastigheten her, så det er ikke veldig farlig. Og så plutselig så begynte den å rygge med den. Beep, beep. Så jeg måtte bare stoppe. Så det gikk jo greit, jeg var jo langt unna, men det kunne gått dårlig hvis jeg kjørte kjappere. Så er jeg for godt å ha hjelm da, ikke sant? Men nå er jeg nå nærmere postkontoret, så kommer denne snappen, eller hva skjer? Ikke noe snap. Nei, men da kjører jeg bare hjem. Og så skal vi ta og 3D-printe litt. Fikk vi litt snapper og litt folk og sånne ting. Men da blir jeg hjem og 3D-printe! Jeg skal vise når jeg kommer hjem, men jeg er litt usikker hvor lang tid den vloggen er, altså hvor lang vloggen blir. Men nå prater jeg i kjøret. Men uansett, det blir også soya skal klippes. Så dere får være med på den. Fikk jeg nå snappe nå. Niks. Ingenting. Så, da blir det å dra hjem, 3D-printe, og så blir det å klippe soya. Så vi ses når jeg er hjemme. Og der har jeg kommet hjem. Oi, oi, oi. Se her. Printen min er ferdig. Dette er en print jeg printet mens jeg... mens jeg var borte. Den får ikke vært i helt fokus. Der har du fokus. Dette her er en... Må du se? Dette her er en sånn USB-greie. Slik ser det ut. Det er... hvis du har Mac, så er dette en veldig bra, fin adapter til deg. Fordi det er en sånn USB-forsterkner. Sånn ser den ut. Så den ble ganske fin printet også. Den her var ganske fin print. Faktisk jeg... På den printen her, så gjorde den faktisk veldig bra. Jeg er fornøyd med den. Nå blir det å printe mer, fordi jeg har jo varmet tingene. Nå har jeg også lagt tingene mine der, som jeg har printet. Du har jo Dark Vader! Så den er veldig fin. Så har vi da hoverboarden min. Hoverboard. Og så har vi den lille dingsen jeg da viste deg i sted. Så har vi fått nye spinner. Når jeg skal montere fra hverandre, fordi vi skal ikke ha dem. Men jeg skal ta kullagene, så skal jeg printe min egne spinner, slik jeg kan gi ut til dere. Så jeg må ta og rense dette her. Dette her er jo egentlig veldig dritt. Håper jeg på at den... Ja, den satt ikke så... Ja, den bare spratt av, ja. Og så må vi finne vår lille kniv. Der har vi vår lille skarpe kapell, eller hva det heter. Jeg vet ikke, jeg er litt usikker hva det heter. Men så må vi ta og bare sørge for at alt er... Greit nok her. Legger fra ting, og så har vi en sånn der roteting her. Se på det her. Dette er rotete. Åh, dette er alt det bøsse til 3D-printeren. Sånn, så kommer det bli mye av det. Så nå blir det egentlig bare å printe i vei, og så får jeg se hva jeg printer. Så får vi se når det er ferdig. Hvis det blir ferdig, kan det ta noen timer. Hvis ikke, så får du være med på tur med soya. Jeg glemte også klart å ta med kamera, men soya klippet seg. Nå driver jeg å lage litt mat, driver og printer en Reaper fra Overwatch. Det blir min største modell, så det her gleder jeg meg til å se resultatet. Men jeg tenkte å avslutte denne vloggen for i dag. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis jeg lurer på. Ikke glem å trykke på bjella. Og så får dere kose dere, så snakkes vi. Ha det bra.